Hei alle sammen, Sara heter jeg, og velkommen til rottetrekking. Det er vikingtema nå, fordi jeg fikk den fineste lua av Karmil her om dagen. Og alle vikinger hadde jo drager på, eller mange da, hadde drager på båtene sine. Så ni deltakere er det, så jeg tenkte jeg skulle sette Bjarne i midten. Da håper jeg at det kanskje blir rettferdig. Skal vi se om han har lyst til å være med. Han har blitt veldig snill nå, så jeg lover det. Det er bare noen ting jeg må passe på. Kom da. Ja. Kom inn, ja. Ja, de sier. Ja. Det som dere ser, det tåler han. Men han, noen ganger, vent da. Ja. Det er ikke alle ting han tåler. For han er en liten sånn bestefar. Så, ja. Men sånn, det går fint. Sånn, ja. Som dere ser, så liksom sier han ifra hvis jeg tar for mye på han, eller hvis jeg tar litt for langt bak her, sånn. Han er ikke så glad i å bli tatt bak. Men å bli koset sånn forsiktig, sånn, ja, det går. Som dere ser. Sånn. Vent da. Jeg skal se om jeg får det til på videoen. Lukte. Ja, du er snill, se. Jeg må bare bruke litt tid, beklager. Skal vi se. Bestefar, har du lyst til å være med? Er du snill nå? Er du snill? Ja, er du snill nå? Skal du lukte? Ja, du er snill. Ok. Jeg må passe på hvem humør han er i. Sånn. Han er snill, altså. Jeg lover. Jeg må bare være forsiktig. Ah, for en viking er han. Sånn, bestefar. Skal vi sette deg ned? Er du klar? Se. I love you. 1, 2 og... Nummer fire! Nummer fire! Nummer fire var det. Der, jeg visste det. Så går du inn der og så knasker på den. Jeg lover det, altså. Det kanskje så ut som at han har lyst til å bite på hendene mine nå, men... Det er bare det at han liker først at jeg snakker med han. Og så skal han lukte på hendene mine. Og så må jeg kose den på en spesiell måte, da. Så går det bra. Akkurat nå så filmet jeg, så klarte ikke å få... gjøre alle ting på en gang. Ja. Du er snill. Ja, du er snill. Du er snill til det.